Hei, det er Erik her. Det er angående annonsen. Stikke med en gang, jeg. Hun inne på rommet akkurat nå, så bare pass på å ha det mørkt nok på stua. Hæ? Hvorfor det? Hun sensitiv mot sollys, så jeg kommer tilbake før det blir mørkt, jeg. Morgen da! Prøver du å løke gjemsel med meg, eller? Faen i helvete! Du må ikke skremme meg sånn, da! Beklager. Mitt navn Erik, og det var ikke meningen å banne, men jeg skal passe på deg kveld.
Du, niesen min stum jo også. Men jeg bare noen år eldre enn deg da. Beklager. Jeg må bare ta denne. Shit, det var ikke meningen. Hei. Jeg klarer ikke i dag. Jeg tok annonsen. Jeg vet, men Sofie har bursdag i morgen. Jeg trenger de pengene nå. Men du vet at ikke hun har så lenge igjen. Men hør da. Faen. Åh, beklager, Caroline. Jeg hadde helt glemt tilstanden min. Så beklager deg. Det var ikke meningen. Du kan kalle deg Caroline. Er du sulten? Ok, da ringer jeg og bestiller en pizza til oss, jeg. Hei, jeg skal ha en medium pizza, jeg. Bare ta med ost og skinke, du. Adressen, den er... Hva har skjedd? Har du bit i meg? Oh, nei. Sofie.